Morgen igjen. Nå skal vi bli litt mer kjent med Pythagoras, eller nærmere bestemt Pythagoras læresetning. Læresetningen her har fått navn etter Pythagoras, men om det er akkurat han som fant på den eller ikke, det strides til lærdom, som det heter. Men det han fant ut i hvert fall, er at hypotenusen i andre, den lengste siden i en rettvinklet trekant, er lik det ene katetet i andre, pluss det andre katetet i andre. Det vi egentlig vil si, det er at hvis vi tegner opp en trekant der da, så kan vi kalle den ene siden for A, og så kaller vi den for B, og så kaller vi den her for C. A i andre er kvadratet. Man kan tegne ut fra den siden der. B i andre, det må jo være kvadratet til den siden der, hvor da siden der er B og den er B. Ja, den ble ikke helt kvadratisk tegningen min, men dere må tenke at den er kvadratisk. Altså A, siden der er like langs siden der. Så har vi da et kvadrat her. Og siden C og C. Så det de fant ut var at det kvadratet der pluss det kvadratet der er det samme som hele det kvadratet der. Og sånn han kom frem til setningen hypotenus i andre pluss er lik katet i andre pluss katet i andre. Det er ganske vanlig å kalle den ene siden i, altså det ene katetet A, det andre katetet B, og hypotenusen C det er ganske vanlig. Så det kan dere gjøre som, ja, finn deres egen måte å gjøre det på. Vi kan ta et eksempel. Vi har en trekant her, rettvinklet trekant, hvor den ene siden er 3, altså hvor det ene katetet er 3, ja, vi kan kalle det 3 cm. Andre katetet er 4 cm. Hvor lang er da hypotenusen? Den kaller jeg C her. Da har vi jo læresetningen A i andre pluss B i andre er lik C i andre. Eller katet i andre pluss katet i andre er lik hypotenus i andre. Ene kateten er 3, så 3 i andre, pluss andre katetet som er 4, 4 i andre, skal da være lik C i andre. 3 i andre er 9, pluss 4 i andre er 16, og lik C i andre. 25 er lik C i andre. Da må vi ta kvadratroten av det. Kvadratroten av 25 er 5. Så 5 er lik C, eller vi kan besnu det, og C er lik 5. Så hypotenusen da er 5 cm. Så et sånt enkelt eksempel på hvordan vi bruker Pythagoras læresetning i rettvinklet trekanter. Her har vi et eksempel hvor vi skal finne et ukjent katet. Altså, her har vi A, hvor vi ikke vet hvor lang er. Da husker vi igjen læresetningen. A i andre pluss B i andre er lik C i andre. Hvor A i andre her, det er den der. B i andre er katetet der, og C i andre er hypotenusen der. Da kan vi skrive A i andre pluss B i andre, da. Den sier 8 cm, det blir 8 i andre. Skal være lik C i andre, hypotenusen i andre, det er 10 i andre. A i andre pluss 8 ganger 8, som er 64, skal da være lik 10 ganger 10, 100. A i andre lik 100 minus 64. A i andre er lik 36. Nå må vi ta roten av det. Får vi da A lik 6. Så det ukjente katetet her da blir 6 cm. Vi kan regne på et eksempel til. Vi kan finne begge katetene
i en 30-60-90 graders trekant. Da må vi huske, det vi lærte om 30-60-90 graders trekanter, at det korteste katetet er halvparten av hypotenusen. Så hvis dere har en oppgave som ser sånn ut, så vet dere det at så lenge vi har oppgitt graderne her da. Det står jo oppgaveteksten, men jeg skal tegne på feil. Så lenge oppgaven ser sånn ut, så vet dere da at siden her da er halvparten av det der. Så den er da lik 12 delt på 2, som er 6. Da kan vi bare regne ut, bruke læresetningen a i andre pluss b i andre er lik c i andre. Da får vi a i andre pluss 6 i andre er lik 12 i andre. Vi får da altså at a i andre er lik 12 i andre minus 6 i andre. Så a i andre er da lik 144 minus 36. A i andre er lik 108, og a får ut være roten av så a blir da lik, da fant jeg ut at a var lik 10,4. Så 10,4. Vi kan ta igjen den oppgaven vi holdt med når vi konstruerte firkanter. Oppgaven der, hvordan vi skal finne arealet av firkanten A, B, C, D. Og da kan vi jo starte med å finne den høyden her i den ene trekanten A, B, D. Den kan vi kalle for A. Vi kjenner jo det ene katetet, vi kjenner hypotenusen, så da kan vi finne A. Så tar vi arealet av trekanten A, B, D. Og den A i andre, da bruker vi 5,2 i andre direkte. Skal da være lik 6,3 i andre. A i andre lik 6,3 i andre pluss, nei, skal vi se. A i andre, og da blir det lik 6,3 i andre minus 5,2 i andre. For at A i andre er lik, da blir A i andre lik 12,65, og A blir lik A blir lik 3,6. Så A 3,6 centimeter. Og A er da høyden i trekanten ABD, hvor grunnlinjen er 5,2. Så arealet av trekant arealet av trekant ABD blir da lag grunnlinje ganger høyda på 2, som er lik grunnlinja er 5,2 cm. Og vi har høyda er 3,6. Deler vi alt det på 2. Da blir arealet lik 9,36.
Så da har vi regnet ut arealet for den ene trekanten her, 9,36 kvadratcentimeter. Så må vi bare finne arealet av den trekanten som vi har igjen her. Både vinkelbein her, altså vinkel A er 90 grader, vinkel B er 90 grader, det vil si at linja AD og BC er parallelle. Det kan vi skrive sånn, AD parallell er to streker sånn, med BC. Derfor så kan vi sette inn høyder i den trekanten. Så blir høyda lik AB. Så blir høyda der lik 5,2 centimeter. Så areal av trekant BCD, grunnlinje ganger høyda delt på 2. Så da 6,3 ganger, altså grunnlinje var 6,3 cm, ganger høyda 5,2 cm, delt på 2. Så areal på trekanten BCD er da lik, så arealet da er da lik 16,38 cm i andre. Da kan vi legge sammen de to arealene. Så arealet av firkanten ABCD blir da lik 9,36 kvadratcentimeter pluss 16,38. Det blir da lik 25,74 centimeter i andre, som vi runder av til 25,7. Vi kan ta et eksempel til. Vi kan finne sidene i et kvadrat når vi kjenner diagonalen. Tenk oss det kvadratet her, og vi kjenner diagonalen på 8,5 cm. Et kvadrat så er jo alle sidene like store. Så vi kan kalle den for x. Vi kan kalle den for x. Så har vi da Pythagoras-settingen som sier at a i andre pluss b i andre er lik c i andre. I stedet for a og b nå, så kan vi jo bruke x. Derfor at x i andre pluss x i andre er lik 8,5 cm. Altså 8,5 i andre. X i andre pluss x i andre, 2x i andre. Lik 8,5 i andre. 2x i andre da lik 8,5 i andre var sånn som 72,25. Så må vi dele på 2. Da får vi x i andre er lik 36,125. Ta roten. Og sitter igjen med x. Her ser vi at roten av 36,125 det er omtrent det samme som roten av 36. Så roten av 36 er 6. Så, da fant vi sidene. 6 cm. En liten oppsummering på Pythagoras. Det er egentlig enkelt og greit overalt hvor dere ser rettvinklet trekanter, eller dere ser en mulighet til å lage en rettvinklet trekant.
Så man må nok finne en måte å bruke Pythagoras læresetning på. Man kan ha en trekant, for eksempel, som ikke har noen vinkler som er 90 grader. Men du kan lage fellende høyder. Da har du en rettvinklet trekant. Du kan ha en firkant, kvadrat, rektangel eller hva som helst. Har du diagonalen der, så kan du bruke Pythagoras for å finne den ukjente siden, hvis du har for eksempel oppgitt diagonalen på en firkant. Så alltid hvor du ser da en rettvinklet trekant i en figur, om det er en trekant eller om du finner det i en annen figur, så finn en måte å bruke Pythagoras på. Og helt til slutt, en bitteliten oppgave. Hvor lang er flaggstangen her? Send svaret til meg på It's-Learning. Og den første i 10D, L og 10F som sender meg riktig svar vil få en liten premie.